Panelet presenteres av Akademiet og Blush. Vi gikk gjennom en traumatisk uke i Trondheim med sportsløpet, og den ene oppgaven var rett og slett at vi skulle snike på toget, og det taklet jeg jævlig dårlig. Så dårlig, det er så pisse. Skjerp deg, se på det. Vi går inn på handicap-don og tar da en ny runde, for da har vi, ser vi rundt oss hvordan toget ser ut. Eller skal vi liksom stå i det med en gang? I have a dying aunt in Steinfeld. Ja, a dying aunt! Det holder vi ikke til, Levanger. Det er en døende tante til Levanger, vi må komme hjem, men jeg er fattig. Ja, Mats, det er ingenting handicap-don. Mener du det? Hva gjør vi nå? Fra ikke vi følte planen vår? Skal vi hjemme? Nei, skal vi hjemme? Det er jo ikke noe handicap-toalett, det er ikke. Dette er stille vogn, da. Det var han som fikk den. Billetten. Billetten? Herregud. Vi skal til Levanger, men hvordan i alle dager... Er det mulig å bare få sitte på til Levanger, eller? Kan vi få sitte på til Levanger? Kan det ikke det? Neste billett. Vær så snill. Få sitte på til Levanger. Vi er mer på fargen her. Vi er mer på fargen her. Vi kan få sitte på til Levanger. Vi skal være helt stille. Vi kan gå ned på det. Vi kan gå ned på det. Vekt. Å, du er en engel. Dere har så full kontroll på det. Vi må ned på det. Du er så talentløs, for du skulle jo dra lasset i den stikningen der. Ja, men hva slags lass? Levanger! Billett! Du kan jo ikke... Hva i alle dager hadde du sagt for det? Du skulle jo si at du hadde en døende tante i Levanger. Du måtte jo liksom juge litt. Ja, men excuse me, I'm one of the most recognizable people on this earth. Nei, det er du ikke. Jeg kan jo ikke sitte og si det nydelig i Levanger. Du kunne jo hatt en tante i Levanger, selv om det er recognizable people in the earth. Faen, du er så dårlig på engelsk. Har du sneket før? Jeg har jo for faen meg aldri sneket. Har du ikke hatt falsk legg til å kjøpe sigg når du var 15, eller? Jo, jeg kjøpte sigg, men jeg har aldri hatt falsk legg. Falsk legg. Så du har ikke sneket noen gang i ditt liv? Er du en sneak?